Ja. Så jeg jobber også på Nibio sammen med Gunnhild og flere andre. Jeg skogbruker av utdannelse. Har jobbet 5 år på landbruksskole, og de siste 25 år har jeg vært skogforsker, så jeg har holdt på ganske lenge nå. Mitt spesialfelt er faktisk noe så spesielt som satellittfjernmåling med avanserte radarinstrumenter. Det høres kanskje litt sært ut, men det ikke det jeg skal snakke om nå. Jeg har også jobbet en del med skogskader, og særlig klimaskader på skog, så jeg skal bruke en del av det. Jeg har også diskutert en del punkter med en del kolleger. Det for øvrig veldig, hva skal vi si, moro eller spennende å få en sånn utfordring og holde et sånt foredrag, fordi at da må man liksom syntetisere så mye forskjellig kunnskap og sette det sammen til et helhetsbilde. Og så sa Jan Egil at det skulle være veldig praktisk rettet. Hva skal skogeieren gjøre? Så de tidligere foredragene har jo gått på hvordan kan liksom storsamfunnet bruke skogen og skogbruket for å redusere klimaendring. Men nå på en måte omvendt. Hvordan vil klimaendringene påvirke skogbruket? Og hvordan bør skogeieren innrette seg, la oss si, for å tjene mest mulig penger, da, for å si det enkelt, med det klimascenariet? Skal vi se, var det sånn at denne virka, var det det? Der går det, ja. Så jeg pleier ofte å begynne med konklusjonen først, for da vet dere på en måte hvor jeg skal ende opp hen. Så får dere noen knagger å henge det på. Og kanskje litt skuffende, men mitt liksom, hovedbudskap det bare at dere må fortsette som dere gjør nå. Hvis dere fortsetter som dere gjør nå, så mye gjort. Det liksom det viktigste. Det vil si, sats på gran som hovedtreslag. Men så det også sånn at klimaendringene gir oss noen utfordringer. Grana har en del svake sider. Så på en måte så det sånn at klimaendringene gir oss på en måte en anledning til å friske opp for kunnskap og bli litt proffere på å produsere gran. Og gran et fantastisk fint treslag som av og til vi rakka litt ned på, men det må vi på en måte kanskje bli enda litt flinkere på og lage toppkvalitet grantømmer i framtiden. Vi et høykostland, og vi kan ikke satse på liksom bulk med lavkvalitet råtten gran. Vi må prøve å få fram ordentlig fint granvirke. Det liksom min visjon, men så gjør det, men så det altså 4 ting her som jeg tenker på som vi kan bli litt flinkere til. Og det ene å passe på at vi da planter med planter som tilpasset et litt varmere klima, så at de tilpasset det nye klima. Vi må bli flinkere til å bygge skog som stabil mot vindfall og snøbrekk. Det fullt mulig. Vi må prøve å redusere tørkeproblemene som vi har på gran, særlig på marine avsetninger og sånn, så har vi problemer med tørke. Og så det rottjuke, rotråte, som vi må prøve å redusere ved å bli flinkere med stubbebehandling. Altså dette på en måte min egen helhetsvurdering. Det på en måte ikke Nibios offisielle greie, men jeg tror de fleste forskerne vil være enige i mye av dette her i hvert fall. Men jeg har liksom tenkt litt alt og fram og endt opp med dette her. Fortsett som før, sats på gran som hovedtreslag, og så kan vi bli litt proffere i behandlingen av grana ved å tenke litt på disse 4 tingene her. Så skal jeg ta og begrunne det litt nærmere. Men bare først så kan jeg jo si at jeg og kanskje en del av dere har vært til tider ganske bekymret for, la oss si, miljøproblemene i verden og hvordan det kan påvirke skogen negativt. Først var det sur nedbør i mange år. Jeg var selv veldig bekymret for sur nedbør og forsuring og skogdød og sånn. Så viste det seg at det var ikke noe problem. Og så kom klimaendringen, da ble jeg veldig bekymret for grana i lavlandet på Østlandet. Og så kjørte vi et stort forskningsrådsprosjekt som het Grantørkeprosjektet, og konklusjonen av det var altså at vi trenger ikke å være så bekymret for det heller. Og dermed så har det på en måte for meg snudd seg litt at disse miljøproblemene som jeg og mange andre har vært så bekymret for når det gjelder skog i Norge, tvert imot kanskje skogeierens drøm. Nå står vel den titteren oppå der, tenker jeg.
fordi at for det det vi får, altså vi får mer karbon, mer karbondioksid I lufta, vi får mer varme, vi får mer nedbør, og så får vi også en del nitrogen som en del av den sure nedbøren, som vi får som en gratis gjødseldose. Og her I Østfold så ligger det vel på 5, 6, 7 kilo per hektar per år, og det omtrent en fjerdedel eller en tredjedel av det som vært anbefalt gjødslingsdose når jeg gikk på skogskole I hvert fall. Så vi får på en måte, det på en måte en gratis gave til de som driver skogbruk. Alle disse fire tingene her begrensende faktorer for skogens vekst, og det får vi mer av. Så det grunn til å være litt optimistisk, tenker jeg da. Det liksom det første. Disse figurene ikke så veldig, ikke så veldig lett å se, men jeg må kanskje si litt om disse klimascenariene, men altså det enkle budskapet at det blir våtere og varmere. Så enkelt det. Men hvis dere interessert I litt mer detaljer, så kan vi kanskje antyde og se at Norge ligger her, og så vidt se grensa. Det litt for fargespraken, ikke så lett å se. Men dette altså, hva skjer om vinteren, hva skjer om våren, hva skjer om sommeren, og hva skjer om høsten? Og dette temperatur, og dette nedbør. Og da ser vi til alle årstider I Norge, så blir det da, og alle landsdeler, så blir det varmere I 2050. Og I Østfold så ligger det da på, ja nå husker jeg faktisk ikke disse her, og det blitt litt borte her, det så smått. Men det jo mest temperaturøkning I nord, og det mest om vinteren. Men det også en del, det ligger rundt 2 grader I Østfold også da, stort sett på alle årstider. Når det gjelder nedbørmengde så blir det også våtere til alle årstider, bortsett fra, så har vært litt rundt Østlandet, noen scenarier som har tydet på at det skal bli mindre nedbør på Østlandet om sommeren, og det har gitt litt bekymring for tørkestress. Nå har vi kjørt noen nyere beregninger sammen med Meteorologisk institutt som tyder på at det kommer ikke sannsynligvis ikke til å bli noe særlig tørrere. Det klart det veldig mye usikkerhet I dette her sånn, og særlig når man nedskalerer og skal lage det liksom veldig lokalt, så blir det veldig usikkert. Og det klart at hvis klimaendringen skulle bli pluss 4 grader, så har vi et helt annen situasjon, ikke sant? Men hvis vi legger til grunn at vi nå klarer å holde det på pluss 2, som ikke helt ekstremt, så kan vi si altså at det blir varmere og våtere, og sannsynligvis så blir det ikke veldig mye mer tørkestress enn det nå. Vi har av og til tørkestress, det har vi alltid hatt I denne delen av Norge på Grana, og det må vi regne med å få videre også, men kanskje ikke så veldig mye mer. Så det vind. Dette da hvor mye øker frekvensen av sterk vind, og det da, hvis vi tar den sterkeste vinden, det som kommer, den sterkeste vinden som kommer en gang per år, hvor mye oftere får vi den om 50 år? Og da ligger Østfold her ligger på en sånn lysegrønn farge, det vil si omtrent like ofte som I dag. Kanskje en og en halv gang så ofte som I dag. Litt grann hyppigere med sterk vind. Og dette her går på dette med kraftige snøfall og tung, våt snø som kan gi snøbrekk. Og dette da, kartet viser da hvor mye oftere får vi det som vinterens sterkeste nedbørepisode om 50 år. Og da ligger det på at det blir cirka dobbelt så ofte. Det først og fremst fjellstrøkene I Sør-Norge som utsatt for å få mer snøbrekk og tung, våt snø I trekronene. Men litt økt frekvens av det også kan vi få her I Østfold også. Ja, så det på en måte klimascenariet litt sånn I korte trekk. Og bare hva betyr dette for skogen? Nå står det øverste punktet står der. Det altså, vi får økt skogareal naturligvis, fordi skogen krabber opp mot fjellet. Vi får lengre vekstsesong, og vi får en bonitetshevning. Og bare sånn jeg bare laget nå for meg selv, bare lagt inn trærnes varmekrav, tetratermkravet, som sikkert noen husker fra skogskolen eller noe sånt. Oransje bøk, mørkegrønn gran, og lysegrønn bjørk. Dette på en måte med dagens klima, så har bøk potensialet til liksom å dekke nesten hele Østfold, og litt rundt Oslofjorden her. Hvis vi legger på 2 grader, så kan vi dyrke bøk helt opp til Rena I Østerdalen, og opp til Torpo I Hallingdalen. Så de 2 gradene har veldig stor... Der ja. Så flott da. Det skulle gjort klokka 9 I dag, vet du. Så det får ganske stor utslag på treslagenes utbredelse. Ja.
Og bare for å si det med bonitet, vi har kjørt noen beregninger nå, blant annet hos Fritzøe Skoger I Vestfold, og også for en del forsøksfelt som vi har rundt på Østlandet, og de viser jo altså at boniteten ser ut å ha økt med omtrent en bonitetsklasse da, 3 meter I H40-systemet. Og det stemmer sikkert med erfaringer som dere har fra Østfold, hvis dere ser på gamle skogbruksplaner og nye boniteringer, så ligger det stort sett en klasse over. Så vi har nok allerede begynt å se den bonitetshevningen som delvis skyldes da klimaendring, litt skyldes det kanskje nitrogenet, og litt skyldes det bedre plantemateriale. Men det kommer til å fortsette også. Men så får vi også da økt utfordring, for å kalle det det, når det gjelder skadeproblematikken, særlig på gran. Og gran har jo en del svake punkter, den har ikke bare en akilleshæl, men kanskje 3-4 stykker. Den jo utsatt for vindfall, det vet vi. Litt grunt rotsystem og stor, tett krone. Dette her det som jeg har kalt for grantørke, som vi ofte får I hogstklasse 4 gran på litt høy bonitet, hvor trærne kan være veldig vekstelige og fine, og så plutselig så begynner noen av trærne å få en skranting I toppen, og så går gjerne noen barkbiller inn I det, ikke bare den vanlige granbarkbillen, men også andre arter, og så får vi gjerne inn honningsopp. Dette aggressivt angrep av honningsopp. Og så får vi sånn plutselig så begynner et sånt bestand å kollapse litt. Det har dere sikkert hatt en del eksempler på her I Østfold også, kjenner sikkert litt til det. Og da må vi av og til bare avvirke når det 40-45 år. Vi kan få en brukbar rotnetto på det. Men altså, vindfall, tørkestress, honningsoppangrep og ikke minst rottjuke, barkbiller, det de svake punktene med grana. Og der får vi litt økte utfordringer, men der kan vi bli mye flinkere og redusere disse problemene. Bare for å si litt, kanskje bare henge på litt på den der honningsoppen. De fleste av dere som har drivet litt tømmerhogst kjenner sikkert honningsoppen som den der lille, svarte eller lysegule eller flekken midt I stubbavskjæret. Hvis man bulter en halvmeter eller en meter, så man kvitten, ikke sant? Men den kan også gå mellom barken og veien, og da kaller vi det et aggressivt angrep, og den kan drepe en frisk og vekstelig gran I løpet av 2-3-4 år. Veldig kraftig aggressivt angrep. Hvis man da flår av barken, så ser man disse myselviftene og rhizomorfene som ligger under der. Så da må grana melde pass. Og den henger typisk sammen med tørkestress. Og bare for å si litt mer om barkbillene, dette noen kolleger av meg som har beregnet da dette med 2 generasjoner per sommer. Dette situasjonen I dag, og dette I slutten av dette århundret. Disse prikkene her da sånne barkbillefelleposisjoner, og størrelsen på prikken angir hvor stor andel av barkbillene som kjører 2 generasjoner. Så de prikkene her betyr at på disse stedene så kjører alle barkbillene kun 1 generasjon per sommer. Mens går vi litt nærmere Oslofjorden her, så vel noen av barkbillene som klarer å kjøre 2 generasjoner per sommer. Hvis vi går fram til slutten av århundret, så vil alle barkbillene I Østfold kjøre 2 generasjoner per sommer. Og det betyr at vi kommer ikke til bare å ha barkbiller på vingene i slutten av mai som vi har nå. Vi kommer også til å ha en ny generasjon på vingene I slutten av juli. Så hvis vi får ettersommertørke, så vil de være parat til å gå løs på sånne tørkesvekka grantrær. Og det betyr også at med 2 generasjoner så kan de mye raskere formere seg opp og bli opp I en sånn epidemisk situasjon hvor vi ikke kan kontrollere populasjonen lenger, ikke sant? Det var det samme som skjedde på 1970-tallet. Og det betyr at det blir enda viktigere da framover å få vindfelt tømmer fort ut av skogen før barkbillene rekker å oppformere seg I dem. Så liksom god skoghygiene, fjern vindfelt tømmer, få ut tørkesvekka tømmer så fort som mulig. Det blir enda viktigere I årene som kommer for å holde barkbillepopulasjonen langt under den epidemiske terskelen, som vi kaller det. Så det noen utfordringer, men det kommer sikkert dere til å klare bra. Så skal jeg ta disse punktene mine, da. Det vel 5 punkter jeg hadde, og liksom grunngi det litt mer. Og hvorfor sier jeg at vi skal satse på gran? Nå hørte vi at dagens ordstyrer litt tilhengere av lauv også, så det kanskje litt skuffende at jeg snakker så mye om grana. Stole på deg, ja. Ja, du får gjøre det. Men det mange grunner til det, og det ble litt klart I dette grantørkeprosjektet, at hvor fantastisk fint det treslaget egentlig
Altså prisen på grantømmer, kan ta det rekkefølge kanskje, ærlig. Høy produksjon jo det viktigste. Hvis vi sammenligner grana med lauvtreslagene våre, så ligger volymproduksjonen omtrent dobbelt så høyt. Hvis vi ser på biomasse, altså tørrstoffet, så det omtrent det samme. Omtrent dobbelt så høy produksjon på gran som på lauvtreslagene. Det ett unntak der, og det bøk. Bøk har også omtrent bare halvparten av volymproduksjonen, men biomasseproduksjonen kan komme opp imot det som gran har. Så sånn sett så kunne vi kanskje tenke oss at vi burde satse på bøk, for den kan konkurrere med gran. Både gran og bøk jo skyggetålende treslag som utnytter mye mer av lyset enn disse lyskrevende lauvtreslagene. Men bare for å ta bøk med en gang, bøk har en rekke problemer som gjør at jeg tør ikke anbefale satsing på bøk rett og slett. Det var litt skuffende for min egen del, for jeg hadde liksom håpet at bøk skulle få en renessanse gjennom grantørkeprosjektet, men det måtte jeg bare skrinlegge. Altså for det første, bøk har veldig dårlige tømmerpriser i dag i Europa. Du kan få ut en eller to stokker i bånd av treet med en brukbar pris, mens resten går for en veldig lav pris. Så sammenlignet med gran så det dårlig tømmerpris på bøk i det europeiske markedet. For andre så veldig mye av den norske bøka, den har en misfarging i veden som heter rødmarv. Og det vil ikke industrien ha. Hverken parkett eller møbelindustrien vil kjøpe det virket. I Danmark så har de prøvd å kjøre en sånn kampanje mot industrien for å få dem til liksom å se på denne rødmarven som noe positivt, for det en litt sånn vakker rød farge i veden. Men helt nytteløst. Industrien nekter å kjøpe det. Og i Norge det veldig mye av det. Fritz og Skoger har mye bøk, og de har masse rødmarv i veden sin. For det tredje så har bøka lang omløpstid. 120 års omløpstid. Og det ikke noe fordel når vi skal liksom investere inn i en klimaendring hvor vi ikke vet helt hvor dette kommer til å gå, og binde opp investert kapital i 120 år fremover i tid. Det ikke veldig smart. Grana kan vi kjøre helt ned i 40 års omløpstid, og det mye, mye bedre. Da har vi stor liksom fleksibilitet eller ja, til å møte uforutsette problemer. Da. Var det noe mer med bøk da? Ja, så krever det noe mer komplisert skogbehandling. Og vi vet jo at vi i Norge har mange små skogeiere som driver skogen bare på hobbybasis, og det ikke sjans til liksom å lære opp alle disse skogeierne til å håndtere bøk med vannris og alt mulig sånt nå. Så det og er det treslaget som har høyest kryp- og svelleprosent, så meget krevende å bruke. Akkurat. For det veldig påvirkelig for. Den blir brukt, vet du, Holts 100, som det jo massivtreelement på kirken her. De bruker jo massivtre uten lim og uten bolter. Moelven lime, norsk massivtrebolter, og Holts 100, de brukte bøkedybler for å binde sammen granelementet. Så når de tørker bøkedybler ned under 5% og kjøper de inn i granelementet som var på 17, så låser, så sveller bøka, og så låser elementene seg. Men krevende treslag. Ja, da fikk jeg med løvtre ja, du fikk med litt løv. Idealisten som støtte for grana litt foran her, kanskje. Så det var jo bra. Så altså høy volymproduksjon, biomasseproduksjon, bra kvalitet, ja, brukbar pris, og kan kjøre kort omløp. Men la oss også si det sånn at det blir viktigere å blande inn litt treslag da, i grana. Vær så snill å blande inn litt treslag, kanskje mer enn dere gjør i dag. Det gir oss litt mer risikospredning å ha blandet inn noen andre treslag. Bland gjerne inn furu i granskogen. Furua tåler bedre tørke, den tåler bedre vind, og den gir oss på en måte, som sagt, litt risikospredning. Og bland gjerne inn mer lauvtrær også. Så har vi på en måte litt flere hester å satse på hvis det skulle gå riktig gærent med noe av grana. Og så det dette med nisjeproduksjon. Da. Det klart at det vil alltid være noen som har lyst til å gå sine egne veier, og der kommer kanskje litt av de løvskoggreiene inn. Dette en sånn hyggelig seanse som jeg var med på nede i Farsund med en skogforsker og to garva skogbrukere som står i et bestand av svartor, veldig vakkert bestand av svartor. Og det klart, det finnes noen sånne nisjer, og noen har lyst til å spesialisere seg på noe som helt litt unikt. Da. Det kan være svartor, kanskje eik, kanskje noen vil satse på bøk og så videre.
Det finnes noen sånne superboniteter innimellom, lune, fine steder med frisk fuktighet og sånn, hvor du virkelig kan få opp høykvalitetsvirke, kanskje gjære dine mot hjortedyr og sånn. Og det klart at klimaendringene øker jo mulighetene for litt sånne ting også da, for å bli varmere, vi kan ta inn nye treslag. Ja, det glemte jeg å si på det forrige, og det klart også at med de nye reglene og med svartlist og sånt, nå, så blir det blitt enda tyngre å liksom ta inn fremmere treslag. Det jo noen av oss som liksom har drømt om Douglas og sånt nå, som veldig tørkesterke og sånn, men jeg tror ikke vi kan anbefale det nå, for det blir så mye, mye papirer og søknader, og så blir det klager fra naturvernsiden og så videre. Jeg tror det blir for tungt for de fleste skogeierne å satse på fremmede treslag, rett og slett. Så det med Douglas og sånn tror jeg bare vi kan glemme, ja, altså. Og så det, skal vi se hvordan det går med tiden nå. Snakker jeg kanskje litt for lenge. Og så kommer neste da, når vi bruker gran, så sørg for å få planter som passer til et varmere klima. Og bare sånn, dette et eksempel på, dette to trær som samme klod faktisk. Og vi ser at den har allerede skutt lange skudd. Her så vidt skuddstrekningen har begynt. Og det skyldes det som heter epigenetikk, som Jan Egil ba meg si litt om. Og det jo sånn at arveegenskapene består av en rekke gener, ikke sant? Og hvert eneste gen har liksom en avpåbryter. Og stort sett så det sånn under blomstringa og like etter blomstringa så kan genene skrus på og noen kan skrus av. Og det som viktig da for dere, det å ha planter som tilpasset litt varmere klima. Og det betyr at det frøet som brukes til deres planter bør komme fra en blomstring som har skjedd under litt varmere forhold enn det nå. Det vil si enten fra en frøavelsplantasje som ligger litt lengre sør i landet, det jo Kilen i Telemark vel den sørligste vi har, eller fra, la oss si, en god sommer på en annen frøavelsplantasje. Så la oss si, hvis dere får frø fra oppe Hamartraktene, den der frøavelsplantasjen der, for eksempel fra, hvis det var blomstring, la oss si, det var en veldig varm og fin sommer i 2014, ikke sant? Den blomstringen der, da var det mange gener som ble skrudd på som passer til et varmere klima, ikke sant? Så det å bruke epigenetikk. Og så spurte vel du meg litt hva siste nytt på epigenetikk. Vil neste generasjon lære litt av det? Og det har jeg spurt mine kolleger om, som eksperter på det, og det sier at det der går forskningsfronten, det vet vi ikke. Men det vist for en del andre arter at det kan nedarves da. For eksempel en svensk studie som viser på mennesker at de menneskene i Sverige i dag som hadde besteforeldre på 30-tallet som sulta, de spiser mer og legger på seg og blir litt tjukkere enn de som hadde besteforeldre på 30-tallet som ikke sulta. Og det nedarving av epigenetikk da. Det ikke vist for gran og norske treslag, men noen kolleger håper å sette i gang med forskning på det da. Så altså bruk frø fra sørlige beliggende frøavlsplantasjer eller fra varme blomstringsår for å få skrudd på de riktige genene, for å si det sånn. Alternativ 2, det kommer senere, så jeg snakker om å innføre en sånn zone G0 hvor man skal ta frø fra Baltikum og Sverige og så videre, hvor da altså frømaterialet kommer utenfra Norge, men det ikke på plass enda, så det kommer senere. Men som min kollega Arne Steffenheim sier, bare bruk denne websiden som Skogfrøverket har liggende ute. Den kjenner sikkert mange til. Her vil stå anbefalinger hva dere skal bruke, hva slags plantemateriale dere bør bruke. Skal vi se, nå har jeg allerede brukt opp mesteparten av tiden, så jeg dropper den. Men så kommer dette som jeg jobbet en god del med, det dette med storm, stabilitet mot storm. Og da jo sånn at alle sammen har jo hørt at grana tåler jo ikke vind. Den blåser så lett ned. Det må vi, la oss si, revurdere. Det ikke riktig. Altså det er fullt mulig å lage en granskog som tåler full storm, 30 meter per sekund, uten å blåse ned. Og det faktisk veldig enkelt å lage en sånn granskog. Jeg vet ikke om dere vet hvordan man skal gjøre det, men det ganske enkelt altså. Ja. Jeg har ikke tid til å vente på noe forslag nå, jeg må bare kjøre på, men hvis man skal lage en granskog som tåler full storm uten å blåse ned, så skal man bare regulere treantallet ned til 100 trær på målet i ungskogfasen, og så skal man aldri røre det bestandet senere. Bare la det stå. Alt som er der da skal stå og støtte hverandre. Det så enkelt er det, for man kan lage en ekstremt sterk skog.
også med gran. Og bare for å si sånn, stabiliteten består av to komponenter. Det første heter enkeltredstabilitet, og det rett og slett forankringen. Hvor bra rotsystemet forankret i bakken? Og for å få da et rotsystem som stort og djupt og tett, sånn som det til høyre, det kun en måte å gjøre det på, og det å kjøre avstandsregulering, og gi trærne god plass i ungdommen. Og det viktig at det skjer i ungdommen, og ikke senere. Vi får ikke den effekten hvis vi tynner, og hvorfor gjør vi ikke det? Vi klarer ikke å øke enkeltredstabiliteten når vi tynner senere i omløpet. Det må skje ved avstandsregulering, før overhøyden har blitt 6 meter. Og det fordi at et rotsystem har en hovedarkitektur, kan vi si. Det består av 4, 5, 6 hovedrotgreiner som stråler ut i ulike retninger. Det hovedarkitekturen, og den blir fastlagt når trærne blir litt eldre. Når trærne så små som dette her, så har de fortsatt ikke fått på plass den hovedarkitekturen, og hvis et nabotre blir fjernet, så kan det sende ut nye utløpere og kolonisere det området og øke stabiliteten. Ved tynning så allerede hovedarkitekturen på plass, og treet har ikke lenger den evnen til å sende liksom ut nye utløpere og kolonisere det området som frigjort. Så for å bygge høy enkeltredstabilitet, så må man inn i ungskogfasen og kjøre avstandsregulering. Og da det sånn at vi må, la oss si, vi skal ende på et eller annet sted mellom 100 trær på målet og, la oss si, 300 eller sånt nå. Noen av de tallene litt for lave i forhold til det som Gunnhild nevnte, som liksom minstekravet. Men her kanskje det viktig å tenke litt på at stabilitet kanskje viktigere enn produksjon av og til. Så her må man kanskje revidere disse retningslinjene litt. Så etter at ungskogpleien har utført, så skal vi ligge et eller annet sted på skalaen fra 100 trær på målet til 300. Og det må variere fra sted til sted, avhengig av risikoen for vindfall. Det første komponent når det gjelder stabilitet, og hva den andre? Hva den andre hovedkomponenten som gir grana stabilitet? I tillegg til forankringen? Støtter hverandre. Yes. Det at de støtter hverandre, og så skjermer hverandre. De kronene i kontakt oppe i toppen der, og de har begrenset bevegelsesmuligheter. Det kaller vi også sosial stabilitet. På en måte, en gruppe med trær mer stabil enn hvert enkelt tre alene. Og hvordan skal vi ta vare på den sosiale stabiliteten? Jo, det rett og slett for å kutte ut tynninger. Og for så vidt lukkede hokster som det var litt snakk om, som gjøres i Fredrikstad og sånt nå, det naturligvis det veldig risikabelt med tanke på vind. Fordi at da fjerner vi all sosial stabilitet, og kommer en storm, så det stor sannsynlighet for at det blåser ned. Så for å si det sånn, hvis vi på et sted med høy risiko for vindfall, så må vi avstandsregulere kraftig, og så må vi kutte ut alt som heter tynning. Hvis vi på et område med liten risiko, så kan vi øke, da kan vi satse mer på kvalitetsproduksjon, øke treantallet i ungskogfasen og kjøre en eller to tynninger. Så vi må på en måte variere skogbehandlingen avhengig av risikoen på stedet. Skal jeg ta spørsmål nå, eller skal jeg kjøre på? Må vi gjøre det? Ja, gjør det. Ja. Dette ble veldig interessant. De 100 trærne du sa, altså hvilke høyde mener vi kan gå inn senest? Ja, 6 meter overhøyde. Det må skje før det. Ja, før det. Før det. Det seneste. Så bare for å ta et eksempel nå, hvor det høy risiko for vindfall, og hvor det ikke det? Dette på en måte bare for å få fram litt sånn terreng. Her går det en sånn rygg, ikke sant? Hvis vi skal forynge dette området og kjøre ungskogpleie her, så la oss si opp på ryggen her, er det mer utsatt for vind enn nede i lia. Så her oppe så bør vi kanskje regulere treantallet ned til, la oss si, 130 trær på mål eller sånt nå, for å liksom forebygge stabilitet eller lage høy stabilitet. Så det kommer ned i lia her, hvor det ligger mer skjermet og lunt til, så kan vi kanskje la det stå igjen 250 på målet, og satse mer på kvalitetsproduksjon med mindre avsmalning, mindre kvist, smalere åringer og sånne ting. Så vi må variere skogbehandlingen over området. Det risikoen varierer med topografi, og så varierer også med jorddybde. Og Norge et land med grunt jordsmonn, sammenlignet med Sverige, Finland og Danmark for eksempel. Her ser vi en granrot som har stått på djup jord, her ser vi en granrot som står på grunn jord. Så de områdene som har begrenset muligheter for stort rotsystem, der må vi også kjøre, la oss si, mer fokus på stabilitet. Da. Og det der jordsmålet tynt,
Det der grunnvannspeilet står høyt, ikke sant? Av og til så ser vi liksom at det blinker litt mellom trestammene, fordi grunnvannspeilet står nesten I dagen. Og det risikoområdet for stormfall. Og det også der vi har såkalt aurhelle, som sikkert noen av dere kjenner til. Sånne kjemiske utfellinger nede I grusen, som harde som fjell, som hindrer røttene å gå nedover. Så det grunt, høyt grunnvannspeil eller aurhelle, så må vi kjøre sterkere avstandsregulering og unngå tynninger. Ja, så må vi passe litt på kantene. Skal vi se, nå har jeg brukt opp tiden min, men jeg må prøve å roe meg litt I land her nå, så da tror jeg... Du har ikke det. Har jeg ikke det? Nei, du har egentlig ikke ett, men vi tenkte vi skulle putte kaffe og kringle. Ja, men så skal det være litt spørsmål etterpå, så jeg kjører litt på. Jeg bare pass på kantene også. Dette fra et felt I Skottland, hvor man har gjort en veldig stor feil I behandlingen av skogkanten her, og fått en kraftig stormskade her bak kanten. Den kanten alt for tett. Her stormen kommet inn og møtt skogen som en vegg, gått rett opp og slått ned på baksiden av kanten med turbulens. Det de skulle ha gjort her I ungskogfasen var å regulere treantallet ned imot 100 trær på målet I kanten, slik at vinden kan liksom bremse pent opp innover I bestandet, I stedet for å møte kanten som en vegg. Ok, så det tørkeproblemer, da tenker jeg først og fremst på det som vi har snakket om som grantørke, hvor sånne bestand som dette her, kubikkrike, vekstelige, fine bestand på litt høy bonitet, kanskje marine avsetninger, som veldig fine og vekstelige, plutselig begynner å kollapse med barkbiller, toppskranting, honningsoppangrep og så videre. Så for å unngå det, så tenker jeg det kun ett tiltak, og det rett og slett å bare, så fort det begynner å bli noen skadesymptomer I en sånn skog, bare hogg den ned med en gang. Hvis dere lar det stå, så vil det bare ekspandere. Og da må vi av og til, som jeg sa innledningsvis, kjøre omløpstiden ned, helt ned mot 40 år. Og det ikke så gærent. Jeg fikk han Kåre Hobbelstad, skogøkonom, til å regne på det. Og det ikke så dårlig økonomi på en G23 å hogge det på 40 år. Det ganske stor kubikkmasse og brukbar skurtømmerandel og sånn. Så følg veldig nøye med på sånne utsatte bestand, på høy bonitet, marine avsetninger og sånn. Så fort det noe, bare snau du ned med en gang og plante en ny generasjon. Ja, jeg hopper over den. Bare for å si det sånn, gran jo ikke bare følsom for tørkestress, men også for drukning. Så alle sånne jordtyper som har litt varierende grunnvannspeil, og det typiske jo marine avsetninger og leirejord, som fort kan bli tørr og som fort kan bli for våt. Hele rotsystemet ligger I høyt oppe, og hvis du senker grunnvannspeilet litt, så tørkestresser du hele rotsystemet. Hvis du løfter det litt, så drukner du store deler av rotsystemet. Så marin avsetning noe av det vanskeligste egentlig, som får grana. Og hvis vi ser her på Østfold, så ser vi at alt dette blå, lyseblå her, det marine avsetninger, det mye av det, og det altså mye bart fjell. Som begge to tørkeutsatte typer. Så dere bør definitivt være oppmerksom på tørkeproblemer her I Østfold, og følge nøye med på grana. Ja, og så det rot. Siste tiltak stubbebehandling, og det må opp, tror jeg. Der sier Halvor Solheim og Ari Hietala, av mine kolleger, at hvis det plussgrader ved tynning, så må dere alltid gjøre stubbebehandling. Og så begge to veldig på glid nå til å si at vi bør kanskje også alltid gjøre det på sluttavvirkning. Svenskene og finnene gjør det I stor grad. Fritzøe skoger I Vestfold gjør det alltid på sluttavvirkning. Rotsjuke et kjempeproblem. Så hvis vi kan redusere det med stubbebehandling, det koster ikke så mye å sette på det på hogstaggregatet, så får vi det mens vi hogger tømmeret, så kan vi vinne mye på sikt altså. Og vi kan bruke stor barksopp eller urea, begge deler helt ålreit. Begge deler fremmer rotsjukas konkurrent, som stor barksopp. Og bare sånn, det som inngangspartiene for rotsjuka I en ny generasjon, det jo da vi kan få altså infeksjon I stubbene etter sluttavvirkninga, så kan det vokse gjennom rotkontakter opp I neste generasjon. Og vi kan også få sår. Så vær nå også forsiktig med liksom, når dere ute og tynner og hogger og sånn, ikke få sår I barken. Prøv å holde barken hel og fin, og unngå inngangsveier for rotsjuka. Ja, som sagt, men det viktig at det ikke nødvendig å gjøre det hvis det kuldegrader, det bortkastet. For rotsjuka en veldig svak liksom, konkurrent, den må være først ute for å klare å etablere seg I en stubbe. Og den kun liksom ute med sporet hvis det plussgrader. Så hvis det minusgrader så det ikke noe vits å stubbehandle, men det plussgrader så gjør det alltid på tynning.
Og som sagt så disse kollegene mine litt på glid og si at kanskje burde vi alltid også gjøre det på sluttavvirkning, hvis det varmegrader. Betyr det at sånn som det nå da, når det varmt om dagen, med kulde om natta, eller snø på bakken, da... Ja, nå... Ja, jeg tør ikke å svare på det. Jeg tør ikke å svare på akkurat det. Det kommer an på liksom, da, si når på døgnet sporene mest ute og flyr. Og jeg vil jo kanskje tro at det på ettermiddagen eller sånt nå, at disse fruktlegemene slipper sporene ut. Så la oss si, antagelig det temperaturen på ettermiddagen som avgjørende da. Men det akkurat, jeg tør ikke å svare helt sikkert på det. Da hopper jeg over den, og så bare viser jeg, det en av de siste lysbildene mine. Dette altså utviklingen fra 2001 til 2013 på stubbebehandling i Finland. Det alle disse søylene her. Vi ser at det øker mer og mer og mer. Det antall hektar som stubbebehandlet. Mens den røde linja, det stubbebehandling utført i Norge, og stort sett bare går nedover. Så vi er veldig på, la oss si, avvik i forhold til våre naboland Sverige og Finland når det gjelder omfang av stubbebehandling. For der gjøres det i veldig stor grad etter sluttavvirking også. Spørsmål ja. Kan stubbebehandling, kan det dekkes av skogfølge? Jeg vet ikke. Ja. Okay. Da tror jeg har kanskje et par sånne lysbilder igjen, men jeg kan bare si at det ligger veldig mye optimisme i de skogforskerne som prøver å se framover i tid. De veldig optimistiske når det gjelder skog og skogbruk. Verden etterspør friluftsopplevelser, karbonlagre og et fornybart råstoff. Så det kanskje all grunn til å være ekstra optimistisk for den som driver skogbruk nå. Ja, jeg gir meg der, ja. Du kjempeflink! Ja, det, ja. Sorry. Tusen takk. Du en meget god pedagog, det må jeg si. Men nå jeg veldig spent på å høre på skogeierandelslagene da. Om denne kunnskapen en del av driftsopplegget ja. Til de som utfører hogst og ungskogspleie for meg, stakkars skogeier. Ja. Det får vi høre om etterpå. Men nå skal dere få kaffe og kringle, og så begynner vi gjennom 10 minutter. Vi putter inn det. Men det noen spørsmål kanskje? Unnskyld, har vi... skal du få en dag? Ja, sikkert masse. For det litt morsomt å få litt feedback ja. På sånt nå, for ja. Hvis det bare bilder av råsystem og fragran, ja. Veldig eksemplariske fine røtter. Ja. Nå vi just for Akershus, denne jorda ofte veldig fruktbar. Det har litt samme effekt som når det god vann. Du får midtbrunnen, simmer da. Men en annen ting jeg lyst på markberedning. Hvilken eventuell effekt har det på det? Ja, si det. Nei, du, det vet jeg ikke altså. Jeg tror ikke jeg skal prøve å lage et resonemang på det akkurat her og nå heller, for nå har vi litt dårlig tid. Hvis jeg hadde hatt et svar klart, så skulle du fått det, men det har jeg ikke. Så i stedet for at jeg begynner å fundere på det, så lar vi det ligge, tror jeg. Ja. Det har så mange andre ulemper, har vi hørt, når det gjelder utslipp, ikke sant? Men det noen fordeler også, ja. Ja, flere? Ja. Du har hatt deg jo stubbene. Ja. Så kommer jo maskiner med ganske store kjettinger som får smitt i og opp gjennom røttene. Ja, du tenker på at vi får sår i barken, ja. Ja, i røttene så kommer det jo... At vi får kjøreskader her på rothalsen. Jeg tenker litt på røttene, liksom. Ja, og på de gamle stubbene, mener du? Tynning. Ja, på tynning, ja. Ja, naturligvis, ja. Du kan få sår her, ikke sant? Og du kan få sår utover på røttene her, absolutt. Og det bør vi prøve å unngå, altså. De er vel ganske flinke til å legge topper og sånn foran maskinen, er ikke det? De klarer å redusere en god del, tror jeg. Men det er klart, det er viktig, da. Å legge bare foran maskinen når du kjører fram i en hogstklasse 3 eller 4. For å unngå de skadene, det er viktig, altså. Ja, det er det.